Så i dag skal jeg ha en Let's Talk-video, og dette blir min første Let's Talk-video. Jeg har bare en høy med ting jeg hadde snakket med dere om, så jeg tenkte det hadde vært litt kjekt. Og jeg gjør det her på min andre kanal, og jeg håper alle sammen får det med seg, selv om jeg ikke har så mange abonnenter her som jeg har på min første kanal, så håper jeg at alle kommer bort her, så de får sine spørsmål svart, for jeg tror det er mange som lurer på disse tingene jeg kommer til å snakke om. Så i dag kommer jeg til å snakke litt om sommerferieplaner, utveksling og nytt rom. Litt forskjellige ting som jeg kommer på underveis. Jeg ville bare snakke med dere og oppdatere dere litt om ting som skjer i livet mitt akkurat nå. Så det første jeg kan snakke om er at jeg er endelig ferdig med første klasse på videregående. Det har vært et langt ord, for å si det sånn. Jeg var ferdig 14. juni, altså forrige fredag. I dag er det onsdag. Etterpå. Så det var utrolig herlig å bli ferdig. Jeg skal inn på skolen, siste skoledag i dag, for å se på noen konserter. I går tømte kunnskapet mitt, det var trist. Så jeg skal se på noen eksamenskonserter, for jeg går jo på en musikk, dans og dramaskole. Så jeg skal se på noen eksamenskonserter der. Jeg har utrolig mye å gjøre i dag, så jeg må bare kjappe på å filme masse videoer og sånne ting. Men så er jeg utrolig ferdig. Jeg er utrolig glad for å bli ferdig første året, samtidig som det er veldig trist, for det har gått veldig fort, og jeg vet ikke, jeg kommer virkelig til å savne vennene mine når jeg reiser, og jeg har hatt et veldig, veldig bra år, og fulgt med masse nye opplevelser, og nye utfordringer, og hvis dere vil, jeg skal lage en video om min første klasse opplevelse, eller let me know, for det er sikkert ganske mange av dere som begynner i første klasse nå til høsten, og kanskje dere trenger litt tips og sånne ting. For at dere ikke skal få det der første klasse sjokket som jeg definitivt fikk. Det med mye prøver og eksamen og alt det her. Men jeg er utrolig glad for å bli ferdig med det. Og jeg lurer på om jeg faktisk får vite eksamenskarakteren min i morgen. Så jeg gleder meg sykt til det. Jeg hadde eksamen i engelsk skriftlig, hvis dere ikke visste det. Det gikk ikke sånn sykt bra, men det gikk helt greit. Så jeg har fått snittet mitt altså nå, og jeg er ganske fornøyd. Jeg har jobbet veldig hardt det siste halvåret, og mye av det jeg har gjort har liksom paid off. Jeg har gått opp, i flere fag, og det er utrolig, utrolig kjekt, og jeg er utrolig lettet for å bli ferdig nå. Og det blir sykt deilig med sommerferie, så ja. Så jeg vil snakke litt om mine sommerferieplaner. Jeg har også lagt den hele videoen her på Daily Vlogs TV, hvis jeg vil gå og se det, men jeg tenkte jeg ville nevne det her også. Så i morgen skal jeg til Berlin, og det blir sykt kjekt. Jeg skal til Berlin, og det er meldt sykt varmt, det er meldt som 34 grader. Jeg bare, oh my god, det blir jo sånn studentferie. Så meg og mamma skal til det, og det blir sykt kjekt. Bare shoppe, vi skal se Blue Man Group, og bare liksom slappe av og ha det gøy. Og så skal jeg til ambassaden 2. juli, jeg kan snakke litt om det etterpå. Jeg skal også til Mallorca i juli. Det blir utrolig, utrolig kjekt. Jeg har et par venner der som jeg kjenner fra i fjor og året før det, som er ledere på hotellet. Sånne aktivitetsledere og sånne ting. Så jeg kommer til å være med de, og det blir kjempegøy. Og igjen, sol og varme. Slapp av, sol og meg. Jeg hater sol og meg, men bada. Og så skal jeg til New York 5. august. Og før det skal jeg jo være med venner og bare henge litt og sånne ting. Så det er vel egentlig alle sommerferieplanene mine. Så jeg vil også snakke litt om utveksling. Det er veldig mange som spør meg om utveksling. Og jeg reiser på utveksling til høsten, eller i august. Jeg fikk faktisk vertsfamilie for 2 dager siden. Jeg fikk på mandag, tror jeg. Det var tirsdag. Mandag. Og da hadde jeg ventet så utrolig lenge. Jeg filmer ikke denne videoen her på fredag, men jeg vil lage en ny en siden jeg hadde fått vertsfamilien nå. Men jeg ble så utrolig glad. Jeg begynte å grine når hun ringte meg, fordi jeg hadde ventet så lenge på det. Jeg hadde hatt så mye tull med søknaden min, med kattallergi og en tidligere ADD-diagnose jeg hadde før. Og masse tull. Jeg måtte få brev fra naturfagslæreren min. Det var liksom så mye stress. Jeg var helt sikker på at jeg ikke skulle få vertsfamilie. Helt til hun, kontaktpersonen min ringer meg og sier at jeg var vertsfamilie. Da bare ble jeg helt overlykkelig. Og jeg føler meg litt sånn teit disse dagene, fordi jeg har vært usosial og bare liksom researchet masse om byen og staten jeg skal til. Og snakket med vertssøsteren min og masse sånne ting. Så jeg bare begynner å være litt med de ekte vennene mine akkurat nå, men jeg har vært litt usosial. Jeg beklager alle sammen, mine venner. Men ja, jeg er superstalker. Så blir jeg ikke lurer på hvor jeg skal. Jeg skal til en plass som heter Two Wanda, og den er så liten.
bitteliten. Bitteliten. Det er 1425 innbyggere eller sånne ting. Og det huset jeg skal bo hos, eller familien, de bor en mil utenfor det igjen. Så de bor liksom på en gård. De driver ikke en gård, men det er liksom en gård med stort hus og 40 mål med hage. Det følger pappa dritsod. Vi er ganske stor hage. Og pappa sa det her var en halv mål. Så jeg bare, åja. Så det er ganske stort. Men familien består av to vertsforeldre. En søster på 16, så like gammel som meg, hun blir 17. Også to brødre, en på 23 og en på 27. Også to hunder, en katt og en hest. Så det er en ganske stor familie, men brødrene bor ikke hjemme da. Så ja, to andre, og jeg glemte å snakke startet, det er Kansas. Så det ligger liksom midwest i USA, det ligger på en måte midt på landet. Også ned, det ligger ved siden av Missouri, sør for Nebraska, og ganske nærmest Chicago, Texas. Ja, det ligger liksom midt på landet, også ned. Så akkurat nå så er det ganske varmt der nede, noe som jeg ikke har noe imot. Så jeg gleder meg utrolig til å reise der. Rett ved siden av den byen da, den bittelille byen, så er det en plass som heter Wichita, som er nesten 400 000 innbyggere, så der har du en ganske stor by, og der pleier du å reise nesten hver helg, så jeg tror ikke det kommer til å bli så gale, men jeg var så glad for vår familie, og jeg ble helt overlykkelig, og de virker så koselige, og bare en skikkelig herlig familie. Jeg har snakket en del med JC, og hun virker utrolig koselige, og fått litt informasjon om high schoolen. Jeg skal gå på Circle High School, som har rundt 500 elever, så det blir gøy. Og ja, jeg er bare utrolig stolt på å flytte her mer. Jo, jeg kom på en ting mens jeg snakket det, men jeg glemte det mye. Men uansett, jeg skal til New York 5. august, som er liksom sånn soft landing camp. Og det blir superfun. Jeg elsker New York. Jeg har aldri vært der, men jeg tror jeg elsker New York. Jeg elsker folk, Carrie Davis, Sex and City, alle sånne ting som har vært i New York. Så jeg gleder meg super masse å gå til New York, kommer til den turisten, og møte andre utvekslingsstudenter fra Norge, før vi liksom reiser våre separate plasser. Ja, og så skal jeg gå til ambassaden den 2. juli for vår visum. Jeg gruer meg litt, men jeg tror det blir litt spennende også. Men vi skal være en sånn gruppe, for det er sånn gruppetimer som Explorers har satt opp, så det blir ganske mange som skal reise bort samtidig. Så det blir sikkert ganske greit, egentlig. En annen ting jeg vil snakke noe om er det nye rommet mitt, som dere ser. De som følger på Instagram har allerede sett det her. De som også ser på hovedkanalen min har sikkert sett det her, som dere fleste av dere gjør. Men det her er mitt nye rom. Som sagt, jeg har bare fått ferdig dette her nå. Alt dette her er ikke ferdig. Så nå har jeg bare masse plass å filme. Men ja, jeg er super stolt på nye rommet mitt, og det er liksom hvitt og beige, og det skal være hint av rosa. Omtrent alle møbler, 99% av alt som er i dette rommet her er fra IKEA. Jeg tror det er bare sengen min som ikke er fra IKEA. Jeg elsker IKEA. Så ja, jeg kommer til å bruke ganske mye sommeren min på å fikse rommet og litt sånne ting som det der. Så ja, jeg kom på et eller annet som jeg skulle si til dere mens jeg snakket, men nå glemte jeg det igjen. I fremtiden. Og jo, jeg kom på en ting til jeg skulle si. Jeg har startet bloggen min opp igjen. Det var det jeg tenkte på mens jeg snakket om utvekslingen. Jeg har startet bloggen min opp igjen, sofiemusikk.blog.no. Og der kommer jeg til å blogge om utvekslingen selvfølgelig, for det kommer på en måte å bli min utvekslingblogg. Jeg vil ikke lage en ny en, for det er bare så mye stress. Så jeg bare fortsetter på den. Og jeg har lagt ut et innlegg, tror jeg. Ja. Bare fortelle at jeg er tilbake igjen, og ja, så jeg kommer bare til å poste bilder fra utvekslingen, og kommer kanskje til å blogge litt sommer hvis jeg gidder og får tid, så kommer jeg kanskje til å gjøre det. Men jeg tror det er veldig kjekt å liksom, jeg tror det er veldig kjekt for dere å lese hvordan jeg har det som utvekslingsstudent, og for familie og venner og sånne ting. En annen ting er også, når det kommer til videoene, som jeg kommer til å nevne på min hovedkanal også, fordi jeg tror jeg kommer til å få spurt det her sykt mye ganger, selv om jeg har svart på det 1000 ganger. Og det er veldig mange som spør om jeg skal slutte å lage videoer i USA, og nei, jeg kommer ikke til å slutte. Men jeg lurer på om jeg kommer til å ta en måneds pause, noe. En måned eller to, bare sånn at jeg får komme inn i familien, og jeg vil ikke gi det inntrykk at jeg ikke vil være med dem den første tiden. At jeg bare vil være usosial på rommet mitt, liksom, hvis dere skjønner hva jeg mener. Og jeg må finne hvordan jeg skal filme, fordi rommet mitt er skikkelig grønt, og grønt, og videokamera er bare ikke helt ideelt. Men vi finner ut av det den tiden kommer.
Så jeg kommer til å lage videoer, men jeg kommer nok til å ha en liten pause, en måned eller to. Bare for å komme inn i familien, som sagt. Få venner, altså bruke tid med familien min. Komme inn i skolesystemet, litt sånne ting som det. Så jeg håper dere forstår det. Men jeg kommer jo ikke til å slutte, så jeg er ikke redd for det. Så da var det alt jeg hadde å snakke om i dag. Jeg håper dere likte denne Let's Talk-videoen, og hvis dere har lyst til å se flere, så la meg vite det i kommentarfeltet. Jeg synes det var veldig kjekt å bare plabre ut om ting til dere. Selv om jeg teknisk sett bare snakket i et kamera, så synes jeg det var ganske gøy. Så jeg håper dere likte denne videoen her, og da snakkes vi snart. Ha det bra!